20. Hvis jeg skulle starte et ferjeselskap, så hadde jeg tenkt at jeg trengte 3 ting. En båt, og så en havn i hver ende. Holland Norwegian Line hadde bare én, nemlig båten. Derfor blir MS Romantica stort sett omtalt som MS Dramatica, for man vet aldri riktig hvorfra den går, eller hvor du havner hen. Men vi hadde i hvert fall en fin evne til å havne i baren. Hva skal vi i dag? Schengen. Og så? Tett. Vi skulle snart lære at hovmot står for fall. Og før man vet ordet av det, så går man på trynet. Sikkert til stor glede for han grunneieren som gikk ned i bakken der. Jeg tror vi snur, jeg. Helt klart. Ja. I dag har vi kjørt tett i Frankrike. I går kjørte vi 60 mil på motorvei. I dag har vi kjørt fra 9 til 6 og har kjørt 9 mil. Det er tett det. Så i dag skal jeg sette på denne. Nå er han altså med i klubben. Sklei du ut bare? Jeg måtte bremse fordi du stoppet, så sklei bare framhjulet. Det er sånn gjørme hele veien, så langt jeg så nå i hvert fall. It was so boring on the tarmac road and then Ja. this. Something in between would be all right. Yes. Kjenner liksom at det begynner å holde litt nå. Uansett hvor gøy det er med gjørme og dype høl og sånn, så holder det litt nå, gjør det ikke det? Her tilbringer vi formiddagen nede i et jævelsk spor. Skal vi få den bakover da? Ingen skal si at ikke tett er god trening. Denne dagen så lærte vi the hard way at tett nok ikke er beregnet på disse tunge elefantene av noen sykler som vi kjører.
Men det er jo gøy også da, på en litt syk måte. Det ble jo veldig mye kjøring, men vi hadde mange fine opplevelser ellers også i Frankrike, sånn som her i Auxerre. Etter hvert så gikk vi litt lei av livet på prærien, så vi besluttet oss for å kjøre vestover og ut mot kanalkysten. Ja, det var dagens første. Kanalkysten er vakker, med fine byer, hvite strender og flotte hvite klipper. Men det er også et veldig dystert bakteppe av alle hendelsene fra 2. verdenskrig. Her ligger minnesmerkene og krigskirkegårdene med falne fra begge sider, tett i tett, hele veien oppover langs kysten. Og Arne, hva er erfaringen med belgisk tett så langt? De lukter av gjødsel. Can we drive there? I don't know actually, I got lost. Yeah, me too. Jeg var litt bekymret et øyeblikk da, tilsynelatende fanget inne i fjellet. Men med litt kreativ kjøring så kom vi oss ut av fella, men så var det rett over i noe enda verre. Sand! Og da er det jo selvfølgelig vondt og leit da, å se at han som ikke har 7 grunnkurs i gruskjøring, sånn som meg, tar dette her helt på strak arm. Det gikk jo dritbra! Og når vi begynner å få tak på det, synes vi er ganske flinke, så skal vi altså oppleve at det kommer gamle gubber med sidevogn og kjører fletta av oss. Erik, som jeg har truffet på et av de mange gruskursene, hadde invitert oss til å overnatte siste natten hos han i Tubergen. Syklene ble parkert i mancaven, hvor alt det viktige var på plass. Musikk, verktøy og øl. Flink du er, Marius. Ja, jeg er godt oppdratt. Erna og Erik er norgesvenner på sin hals. Jeg tror ikke det er så mange andre som har egen DNT-steinrøys i hagen. Vi fant ut hvor MS Dramatica skulle gå fra denne gangen, og vi hadde en fin og med litt blåsen hjemtur. Og etter det så var det egentlig snipp-snapp snute for både vår tur og Holland Norwegian Lines. De finnes dessverre ikke mer.